Ja. Jul. Smak litt på det ordet. Jul. Hva er det første du tenker på når du hører ordet jul? Kanskje det er pepperkaka? Kanskje det er juletre? Kanskje er det en spesiell lukt av jula? Det kan være en gullegod tid. Men dessverre så er det for mange en kamp. En kamp mot ensomheten og en kamp mot flaska. Jula, som var vår frelsers geburtsdag, har blitt til en fyllefest og en høytid med alkohol og alkoholmisbruk. Alle dere som sitter her i dag har kjent på de her følelsene og kjent hva alkoholen er på kroppen. Men at dere faktisk sitter her i dag, det sier så utrolig mye om dere. Det sier at dere ønsker dere en ny hverdag, en bedre hverdag og en bedre jul. Altså, nå tenker jeg at kanskje vi skal ta noen intervjuer med oss. Jeg er faktisk litt usikker på noen av dem der. Jeg tror ikke alle som kanskje er like bra på. Altså, jeg har ikke helt trua på alle. Neida, men det blir bra. Men jeg tenker vi kanskje tar de intervjuene nå. Sånn, ja. Veldig viktig at de skriver ned på de kontraktene, så ikke de får noe mot oss. Ja, men superbra, dere. Okay. Superbra. Takk. Det var min kjæreste og kone som fant ut av dette. Fordi jeg innså at det er det. Jeg visste ikke at vi skulle begynne nå. At vi skulle ha intervjuet nå. Men nå er det min tur, ikke sant? Åja, vi skal være alene? Ja, vi skal. Det blir veldig rart for meg, for at vi er jo her som et team. Jeg ser frem til julen nå, for at jeg kan være med på denne reisen. Ingen er som Lukas. Det er jo liksom, det er meg og kjælevennen. Det har vært det siste intervjuet på Paradise Hotel, og så det var kanskje ikke siste, men nest siste da. Trond da har hatt et problem med alkohol. Jeg vet ikke hvor mye jeg kan fortelle, så det skal bli ubehagelig for Trond. Nei, hva jeg synes om folkene i gruppa, det var en gjeng med tullinger. Det som skal skje da, er jo at vi alle sammen skal dra på en hytte langt inn i skogen, langt unna folk. Og der skal vi da gå gjennom det her 24-stegsprogrammet som jeg har laget. Dette blir gøy! Jeg gleder meg! Positive tanker, positive ord, positive handlinger. Det kommer til å bli hardt. Det kommer til å bli brutalt. Og det kommer til å bli mye tårer og tunge stunder. Det er jeg også redd for at det kommer til å bli. Men sammen, dere, sammen så skal vi reise på denne reisen. Og vi skal over det her fjellet. Vi skal over Blåfjell. Og på den andre siden, hva er det der? Ja, der er det hvitt. Der er det en hvit jul, dere. Så jeg inviterer dere til å si ja. Si ja til livet, og si ja takk selv, og bli med på denne reisen mot en hvit jul.